Good. Du på? Våken, oppe og ikke gråter. Koser deg på fredag. Ja. Fjert. Ja. Jeg vet ikke hva jeg skal si, ass. Det er det. Har du kjøpt? Ja. Ja, nei, det er... Det er for sykehuspris og for...
for mye som ligger bak en paywall. Jeg skjønner ikke. I don't get it. Hva syns du? Er du fornøyd? Liten trimmi. Skjelgimis for da. Ah, jeg har lest mer på det og sett mer på det. Jeg blir mer og mer... Ikke... Jeg blir ikke misfornøyd, men... Jeg bare liker ikke måten jeg har satt opp på. Alt skal liksom ligge bak den jævla paywallen hele tiden. Men... I guess, så lenge man er happy og fornøyd, så er det det viktigste da. Faktisk. Det er vel faktisk det som er... Nei, ikke sant. Nei, jeg skjønner det. Jeg har veldig sånn blandet mixed emotions. Kjenner jeg. Veldig tvega. Jeg sa til deg, jeg skjønner at det er et firma som skal tjene penger nå. Ikke min... Ikke mitt favoritt-move, det er det ikke. Jeg synes det liksom kunne vært gjort på. Løst på så mange andre måter. Som du sier, da er man fornøyd med det, så. Veldig fint å høre hva andre, eller hva folk syns, da, for det er litt... Jeg synes det er vanskelig å si liksom at det ene er riktig, eller det andre er riktig, eller hva som helst, det er jo sånn. Jeg vet at det er veldig mange som er skuffa. Ja, man må gjøre seg opp sin egen mening. Det er helt... Det er helt 100% korrekt. Man skal ikke gjøre det på andre. Gjøre seg opp sin egen mening. Det er viktig. Hva jeg syns, eller hva den andre syns, det får være mitt synspunkt, og så får man ta sitt eget valg. Tenker noe jeg, da.
шкура цела, уже неплохо. Красава. Fine, nu gerai. Tai liu visikia. Cypher? Må flytte seg fra der oppe. Har jo ingenting. Hi. Det er jo sånn med fuck off. Fant for her, ingenting. Vi kan ha noe der. Nå, начало дня уже неплохое. Uh-huh.
300. Так, бомбота все. Den, och så tar vi med en ja, vad ska vi ta med? Vad ska vi göra? Det är väl en större spörsmål. Mörkvirus, mekanik, task, shooterborn. Kanske är det vi ska göra. Shooterborn. For shooterborne. Prøv oss for shooterborne. Har ikke egne BT. Litt skyddvård. Så lätt som möjligt. Let's be the most in man.
Берет пару кружок. Hardcore boycott, det tøft. Kanskje man skal begynne med boykotte ting. Problemet, man liker spillet. Man vil jo spille. Sånn boss. Her er det 100% boss nå også. Ah. Det visste jeg ikke. Nå er jeg fucked. Custom Woods Shoreline of Round Zero. Det visste jeg ikke. Represent spawn right there.
Pulsar Rex, hello? Ja, da vi sett en ny boss event. Det er Hilla til Gilla og Cultist og Goons på noen maps. Nå skal jeg prøve meg på litt Shooterborn. Jeg løpte ringen. Det skal være på customs. Fuck off. Customs ground zero. Shoreline. Det er liksom været på ganske mange steder. Jeg aner ikke hvor de spawner. Så jeg tipper at de spawner her inne. En plass. Der var han. Sitt i et hjørne, kameratene. Weekend Tarkov er i gang. Permanent boss and cultist present 26th of April. Home locations. Goons on night house with 100% spawn chance. Tegilla, Killa, cultist, central chance be on customs, woods, shoreline, and ground zero. Så da må vi jo prøve oss på det. Bruk opp litt gear der også. Det er en måte.
Я тенки кастом скажу. Vil jeg tippe da, prøve meg litt på å se om vi kommer frem der. Jeg vil tippe at Stronghold er ganske, ganske fett da. Kjøpte jeg den da? Fire, fem, seks, og så granadas. Se om vi klarer å dundre. Dundre på. Se om vi finner dem. Se om vi finner dem. Kom oss. Finn Stronghold, ikke bli drept av en tremann, og se om vi kan få guen, så. Det er ordentlig da. Men demper litt misnøye. Synes jeg. Men man burde jo egentlig ha spilt flere. Det er klart. Nei, det har ikke vært flere altså. Åh, det får du ikke opp hos meg. I7. Nei, superlokomotiv. Jeg har ikke satt opp den kommandoen. I7. 1100 og et eller annet. 3070. 32 gig. DDR4. Nei, jeg driver å se på oppgraderinger, men Mucho Dinaros. Så jeg får bare ja, hadde det vært sånn. Nei, hadde jeg bare når man har barn, kone og hus og bil og sånn. Så var det det å legge 30K til 40K på bordet for en PC. Så da får man spare da. Tenker jeg. Det er det jeg som har fått med da. Ikke spåne her da. Jeg vil ikke spåne her. Står jeg? Jeg er veldig blandet. Jeg er ganske skuffet over at de legger ting bak en paywall. Og så skjønner jeg dem jo. Fordi det er et firma som skal tjene penger. Men
men så synes jeg det er alt for dyrt. Jeg synes det er dårlig mot de som har Edge of Darkness. Som fikk beskjed om at all DLC-en skulle være gratis fremover. Det synes jeg jævlig dårlig. Og så er det irriterende at game, altså ting som helt fint kunne vært i spillet, den helt standard edition, ikke ligger med. De har bare unlocket det i spillet og bare lagt tilbake en paywall. Noe som jeg ikke absolutt ikke støtter i det hele tatt. Prisen er ridiculous. Hva synes dere? Så synes jeg helt klart at man har en åpen dialog og diskusjon om det. Og der var jeg død. Deilig, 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 deilig. Default user. Ja. GG, man. Var litt sent ut til det stronghold og dårlig spawn. Nei, sånne ting som... Se. At man starter med emot i ammo og sånne ting. Ja, men det her, at de legger det her nede. No, not good. Jeg synes det er... Vi ser, vi gjør sånn. Jeg synes det er feil å implementere det i spillet. Når du kan implementere det, men du velger å legge det bak en paywall. Og at det da blir, i stedet for å gi et sultefora av community, relativt sentiment wipe, litt content, da velger de heller å lage det som en sånn cash grab.
hadde det vært. Ja. Hadde det vært mulig å få tak i den kukkerkniven in-game på en eller annen måte, som du sikkert kommer til å lage en task til, så har det vært greit. Men det at du skal kunne kalle på vennene dine fra vennelista for å hjelpe deg in-game, og blir det implementert i PvP eller bare PvE? Og det er jo egentlig et helt separat spill til Tarkov, hvor du starter på 0-1, bare PvE. Så. Som hadde vært et fantastisk verktøy for å øve seg for nye de som er nye til spillet. Ja. Men det er et firma, det må tjene penger. Ja da. Så er det litt sånn at du burde egentlig heller fikse ting i spillet. Hva faen var det? Før man legger til noe nytt, da. FPS-en er, hva skal jeg si, 70, 72. Så den er 63. Den ligger helt greit. Som sagt. Nei, ikke med min setup, så synes jeg det er helt greit. Men jeg skulle helst hatt en AMD med X3D, eller hva det heter for noen. Helst. Men den tid, den sorg. Bare se om det her eventet vil gi like mye loot enn skav som det gjort tidligere. Det de har endret er bra da, det med arm damage og flinch når du blir skutt, og stunlocket, og blur når du blir skutt. Det skal de jo ha gjort noe med. Men hvor kan guns og sånn være her? Er ikke det bare stronghold? Her er det. Hello, my friend. Vi ser da om vi kan finne noe gøy. Ja, da gjorde jeg feilen
på streets før i dag, men prøvde å skyte folk. Jeg tenkte kanskje liksom, er død at han er oppe. Det finner ut han nå. Solbrillen hans vet. Hvem? Player eller hva er det? Hello my friend. Так, пацаны, сегодня мы кайфуем. Han har filmet seg over denne her. Nei. Fuck it. Jeg bryr seg. Чики-брики и в домке. Men Guns la vel Skavs være i fred, gjør den ikke? Hva er det her for noe? Der er han, har den nye. Det kan vi gjøre. Ja, så er ikke det ikke dukt det. Det er smart. Skal vi se. Ja, det skal vi gjøre.
jeg må gjøre det etter, jeg må gjøre det etter, ja, jeg skal flytte ned, sorry. Jeg må gjøre det etter Radar. Jeg må gjøre det da. I will fix. Jeg må gjøre det etter Radar. Good catch. I will fix. Jeg må gjøre det å fikse overlevelse og litt sånt. Det er litt annet sammen. Det fikser. I will fix. Jeg har egentlig ikke tenkt på det, så det var smart det. Ser du, så kan folk passe på meg. Det gjør... Jeg tror ikke... Jeg gjør ting man... Det her er vel en grei fangst, er det ikke det? Alt handler der, ikke sant? Ja, der skjønner jeg. Gud, faen, hva er det da? Hva burde jeg tenkt på før? Bossventet er at de spawner... ...Fall Customs... ...Ground Zero... ...og... ja, litt forskjellige maps. 100%. De vanlige bossene og... ...og til Gilla. Og Goons. Jeg henter opp en... Jeg skal hente opp en etter... etter det der. Nå skal jeg se på det samme. Then we can look at it together. Heavy boom. Det er basically det samme som det som var på Interchange, bare på flere maps. Det kom oss under 50, da. Nei, nei, nei. Fuck off, fuck off, fuck off. Ikke sant? Hvorfor går jeg rundt med det her da? Det trenger jeg ikke. Ja, det er tomt nok fra før av det. Vi skal finne frem det. Men som sagt... Da gjør vi alltid etter... After... After this scavenger. Jeg skal legge opp en command til å vente. Tenker jeg... Der inne er det nå. Vi går innom her og ser da. Slow. Slow poke.
Смоку куда-то. Nei. Nei, vi kommer oss ut hvis jeg endrer det, så kan vi se på bossene på kanten der. Пожрать бы, конечно, не помешало. Hello, my friend. Сука, засрал мне все штаны! Арманивая, сука, ты чё? Асик, там сейчас все. Her har vi det. The Goons and Lighthouse, Hellbent's Bounty Guilla, and Company Skilla and the Cultist have Hellbent Redford Customs with Shoreline Ground Zero. Så går vi sånn. Så skal vi fikse det med det jævla kamera. Chatbot, chat commands, custom. Events. Save. Kan bara fixa det OBS. Nej då. Er det bedre, eller? Bedre, dårligere. Bedre, dårligere. Så
Event. Hashtag event heter det på. Event. Der vet du. Hvor velger man det her, tenker jeg. Her må det masse ruller, da. Ja, M80 den der. Ja. Ok. Hver sin smak. La oss bruke hans gear mot. Funker event-greia. Vet ikke om det var bedre det som var, om kameraet var bedre nå, ja. Her nede. Kan vi også gjøre sånn som her, da. Er det bedre? Enda bedre? Skal jeg bruke den her for, liksom?
cool. Og nå skal vi spille litt roligere. Ikke så jævlig gun-ho løpe på som en idiot. Ja.
No, no puede lo quitarme. Vamos a levantar. Stone. Lo veo con. Offer was sold. I'm waiting for signals on the screen. There's more British up than Nukkan in the mark room. Lysene kan jeg ta og fucka meg. Nei, vi må snart oppgradere det her, ser jeg. Kom igjen da. Jeg burde kanskje hatt noe bedre gear, men... Jeg tenker han får patchen også da. Improve the speed of loading into raid. Hva er vi liksom ved? Da er det liksom ved et stronghold, da. Gud dammit, ass.
I get so bored. More bored. Jeg skjønner ikke, ass. Jeg skjønner ikke. Han har ikke et magasin i våpenet sitt i det. Se da. Hvor DVL? Er det der, ass? Er hva det er?
La oss se om vi kan finne Sturman, da. Og ta noen skytterbåren. Nope. Who's that? Who's that? That's not it. We'll be right back.
Тест. Тест. Hallo. Da har vi i hvert fall lyd der. Ok. Da kjører vi det foreløpig. Så jævlig det er.
får vi se da, om det her holder, eller hva som om lyset kuttet ut da. Får vi se da. Får vi se om det starter den da. Sånn, da hører vi det her, ja. Hva skjedde nå, da? Gud vet hva som skjedde. Sånn, da, jeg vet ikke hva som skjedde, ass. I have no idea. Sjukt merkelig at det bare plutselig bare hoppet ut. Ja, det er bare hva det er. Hoppet til over nå. Vi krysser fingrene. Alt bare bestemt seg for å dra til helvete. Det er deilig. Skal vi se da, om jeg klarer å finne noe lutt, kjøre et test for å se at det holder noe jævla kamera og mic og alt mulig. Merkelig at det bare skal kutte ut. Jeg tror det er den der Nvidia Broadcast som kuker det til når jeg fjerner bakgrunnen på kamera. Rett og slett. Så fikk jeg drive feil, da skjønte jeg ikke. Tom wallet. Hvor er det her nå? Det er her, ok. Vi sjekker, så vi finner. Så mye dyrklippet på den verden, ass. 6 er den på andre rommet, ikke?
Hello, my friend. Чики брики и в домке. La oss følge etter. Der står det Skavrinos der også. Они на Уэйтлун. А, башка болит. Бухать меньше надо. Аллах, что шикарно. Smart folk er på hjertet. Meow, meow. Hadde ikke gjort funnet noe. Bedre, liksom. Skal det bedre et sånt sted? Hvor er mikken her? Hvor er den? Oi! Jaha! Мне все штаны, арманивая, сука, ты чё? In intelligence folder. Вас кайло мне. Let's be the friendly scab.
You suck. Тут друган мой бывал точно. Аж мы лида подала пас. Вернулся. The rest is just a piece of crap. Ну, шкура цела, уже неплохо. Czekamy na drugi tych. Ekspres. Чики-брики и ждемки. Ну чё, неплохой день, господа. Hello, my friend.
ребра, блин, все отбили. Просто нормально, мы все равно видно. Drop the dorms, is so it enough. Open my hair now. I'll put foot top on. Да они вообще все молодцы, пидоры! Очко не треснет? Чё за хрень? Опачки! Сейчас к барыгам, а потом по бабам. Браво. Немецкий. Прошу, чекну. И попну. Окей. Just get a checkpoint off. Go. Ah, no. Shimmer there. Tá bom, esse aqui é o checkpoint. Chamar isso aqui. Já abri mais que
Само у нас оттопало. Ништяк, пацаны, сегодня мы кайфуем. Чё тут кто? Нет кого, чё? I've not been tracked with. Letter. Don't see even them. Don't mind if I do. Wat is de jaar? 4 minuten. Da har vi vel hatt det med det her, for en måte. Nearly full beta. Da ligger et eller annet. Det blir ikke mer enn akkurat med tid. Det var det. Mm.
Спеш мола на искам гол. Почат гол ке остане, сега гледам искам гол. Lærte av seg helger er helt umulig. Hva tror vi? Skal vi ta med M700 med på Ground Zero, kanskje? Kulen min? Vi har den, da. Kanskje mange til, da. Intelligence, Eagle, Sugar. Ja, men det er på nå. Sjuk baseball. Får vi det vekk? Det er fint, det er det vi trenger for. Shimmer key. Du tar med det vel til... Jeg må bare komme til level... Så jeg må ikke bare komme til level 40. Og så er det Raggedman da. Interchange. Hvis jeg kan ha den en gang, ja. Hot delivery. Stash peltor. Det er på interchange, er det ikke? Peacekeeper. Vertex. Stash også. Sikker hvor vi skal gå, ass. Jeg ble veldig usikker hvor vi skal gå. Vi dunder på... Lighthouse. Den har jeg ikke... Hvor faen er det han? Han skal ha Long Road. Interchange da. Overlever på interchange. Bare løp gjennom interchange da. Utse.
Ser ut som kamera over sånn, da. Og mikken. Vi krysser fingrene for at det her går... Er det sånn? Ja. Det er mange som ikke liker det greia, altså. Kom igjen da. Vi går en lang vei rundt, vi heter Emmercom. Hvor må vi bruke tid? Vi må komme oss ut. Bare survive status.
kanske kan den bästa vara nog gå där nu. Någon som har tagit bilen av den. Det är nog med detta uppe. Får du content av GT?
Jesus Christ. Jesus Christ. Snart, altså. Jeg orker ikke bare dør. Ja, nå det ikke noe. Nå det ikke mye gøy. Nei, vet du hva, folkens? Jeg... Nå har jeg litt mye gøy. Så da... tror jeg faktisk at jeg stopper forløpig nå. Faktisk. Det er bare hva det er. Så til alle som har sett på, tusen takk, vi snakkes på en, ganske kjapt, tenker jeg. Ok, takk for i dag, ha det.